blank på, i kompendiet. Side 50. Og side 50 blank i kompendiet, der har vi en tredje gradsligning. Og vi skal ikke gå gjennom den i detalj på tavla, men vi skal diskutere litt, for vi kan en del av teorien nå, og vi skal se litt på det i et litt overordnet perspektiv. Så her en typisk oppgave som kan være i matematikk, og dette en tredje gradsligning av grunner som vi ser her, at den største potensen i 3, og da det en tredje gradsligning. Det den største som bestemmer hvilken grad ligningen er. Så det som oppgaven går ut på her, det å plotte funksjonen, og så skal vi finne både nullpunkt, toppunkt og bunnpunkt og vendepunkt. Det ting vi egentlig ikke har gått gjennom enda, men som dere kanskje har hørt om litt fra videregående. Så da skal vi tjuvstarte litt på derivasjon, som er et tema kanskje på slutten i dag eller i morgen, og diskutere grafen. For det som er viktig, det er at det vi regner på, det kan vi faktisk finne igjen i grafen. Så på samme måte som vi hadde den der venstre-høyre side-testen i går, så kan vi også ha en grafisk test. For eksempel om vi regner ut nullpunkter ved hjelp av ABC-formelen eller på andre måter. Så kan vi jo se på figuren og se, er det faktiske nullpunktene? For det grafiske må jo stemme med det analytiske. Så det er viktig at når vi regner på ting analytisk, så betyr det noe, i hvert fall i sånne sammenhenger som dette her, så betyr det noe grafisk. Så la oss se litt på det. Vi skal finne nullpunkter. Og vi skal finne når f av x ligger over og under x-aksen. Det her, at f av x ligger over eller under x-aksen, det betyr jo bare at når f av x positiv, og når f av x negativ. Slik at det å forstå ligninger, forstå oppgaver, og forstå hva det innebærer og hva de spør om, det er faktisk en stor del av oppgaven. Å forstå hva som det blir spurt om. Og dette der, som det blir spurt om der, som sagt, det kunne alternativt blitt formulert som når er f av x positiv, og når er f av x negativ. Eller jeg kunne ha spurt når går vi i overskudd, eller når går bedrifta i overskudd, og når går bedrifta i underskudd. Så denne spørsmålstillingen der, det er faktisk ekvivalent med et overskudd-underskudd-spørsmål. Ok. Da tror jeg vil bare starte med å vise figuren, for det sier oss ganske mye. Sånn ser figuren ut, og nå er jeg på side 51. Kan vi bare alle slå opp der på side 51. Sånn ser en tredjegradsligning ut. Og det burde vi ha, og det vet vi at den blir noe sånt. For som sagt, den oversikten vi satt i går, det var en førstegradsligning, andregradsligning og tredjegradsligning. Og førstegradsligning, den var fryktelig enkel, det var bare en rett linje. Andregradsligning var enten en smiley face eller en sad face. Så den er grei. Og når vi går til tredje, så får vi bare en mer berg- og dalbane til. En mer svingom, skal jeg til å si. Så den her, den vil se sånn ut. Eller sånn ut. Og som sagt da, hvis vi har en fjerde gradsligning, så vil den ha en ekstra svingom til. Da vil den svinge opp sånn. Den her, den vil bare gå nedover. Den her vil bare gå nedover til uendeligheten. Langt ned i kjelleren. Mens en fjerdegradsligning, den vil da komme til et punkt der den vil svinge opp igjen.
Så nu kan vi bare bruke litt stirremetoden da, bare for å få en feeling med hva grafen sier oss, og et toppunkt, et lokalt sådan, det finner vi her. Og da har jeg et spørsmål. Og et lokalt bunnpunkt, det finner vi her. Så da har jeg et spørsmål. Toppunktet og bunnpunktet skiller seg ut fra alle andre punkt på grafen ved hvilken egenskap? Toppunktet og bunnpunktet skiller seg ut fra alle andre punkt på en grafen der ved en eller annen egenskap. Hva det jeg tenker på? Nullstigning. Det nullstigning, ja. Det flatt der. Akkurat på toppen der så det flatt. Akkurat når vi kommer på toppen av fjellet så det flatt. Akkurat på toppen. Og så det nullstigning. Så både på toppunktet og bunnpunktet så nullstigning. Men her for eksempel, her det veldig, veldig bratt. Så her ikke stigning av null. Her det kjempebratt, så her det en viss stigning. Så i dette punktet her, og tilsvarende på bunnpunktet, hva kan vi si om den deriverte? Den null, ja. Så kan vi huske på det her. Vi kan bare skrive det faktisk rett inn på side 51 som en huskeregel. Den deriverte. Den deriverte lik stigningstall. Lik bratthet. Eller mål på kan jeg jo si da. Mål på bratthet. Og så skal vi teknisk sett definere den deriverte i neste kapittel, men det det betyr. Ok. Og da, dette her en tredjegradsligning. Hvor mange nullpunkt kan en tredjegradsligning maksimalt ha? Tre. Det rett. Hvor mange nullpunkt har denne spesifikke tredjegradsligningen? Det ett nullpunkt, ja. Og det her. Der nullpunktet til denne tredjegradsligningen. Så her finner vi bare ett. Og da spør jeg spørsmålet. Hvor mange ganger kan vi faktorisere denne tredjegradsligningen der? Kan vi skrive den som tre faktorer? For hvis vi hadde hatt en tredjegradsligning, f av x lik ax i tredje pluss bx pluss i andre pluss cx pluss d. Og hvis vi hadde funnet tre nullpunkt, x1, x2 og x3, da har vi kunnet faktorisert den der, slik at ja, det blir en a foran, det skal vi se på senere. X minus x1, x minus x2, x minus x3. Så hvis det hadde vært tre nullpunkt til den tredjegradsligningen der, da vet vi, for det skrev vi jo ned i går, at da kan vi skrive den tredjegradsligningen der på denne faktoriserte formen, for at du har 1, 2, 3. Nullpunkt her nå. Men hvis vi bare har, hvis vi bare hadde hatt hvis vi bare hadde hatt 2 da. Da hadde det blitt her gangen noe, og vi vet ikke hva dette noe er. Det må vi liksom finne ut fra gang til gang. Vi skal se på eksempel etterpå.
Og hvis vi bare har hatt to nullpunkter, da ser vi, da kan vi bare skrive som to sånne faktorer pluss det tredje noe da. Altså det tre faktorer på en måte, men det her ikke noe som vi kan skrive på en sånn enkel form. Det blir noe her også da, men vi har bare to sånne. Men her da, her har vi jo bare ett nullpunkt. Vi har bare en x igjen. Da blir det jo sånn da. Da blir det a ganger sånn pam, ganger noe. Og dette noe skal vi finne ut hva jeg etterpå. Så allerede her, bare ved å stirre på grafen, så kan vi si noe om hvordan vi kan faktorisere funksjonen vår. Ok, og det at den her er en toppunkt, det at den derivert lik null, da skriver vi ofte en sånn prikk oppe der. Dere kjenner, oi, sant, dere kjenner til den der. Dere har sett den for i en derivert sammenheng. At dette betyr en deriverte. Men det skal vi komme tilbake til i neste kapittel. Men dere har sikkert hørt om det fra videregående. At en deriverte ofte skrives sånn. F derivert av x er lik. Kjenner dere til det der? Ja. Så det betyr derivert med hensyn på den variabelen der. Det skal vi komme litt tilbake til senere, for dem av dere som ikke har lært det, så skal vi se på det nærmere. Mange som ikke har sett dette der før? Ok, det er de fleste faktisk. Da skal vi se på det skikkelig. Bra. Ok. Så. Ok, og så har jeg ett spørsmål til. Jeg har ett spørsmål til. For den grafen der vi ser på, hva er David? Hva er David for den grafen vi har der oppe? Ja. Hvordan vet du det? Ja, der den bryter y-aksen, ja. Så vi ser der, der er 7. Og da er x'en lik 0, ikke sant? Da er x'en lik 0. Og hvis vi ser at x'en lik 0, så forsvinner den, den og den, og vi står igjen bare med den. Så Daviden, det tilsvarer når x'en lik 0, altså skjæring med y-aksen. Og det er 7 her, og denne i vårt tilfelle er 7. Enig? Da har jeg lyst til å skifte litt tema. Jeg vil gå til ulikheter på side 52. Vi skal komme tilbake til dette her senere, men jeg vil at også at vi skal ha gått innom ulikheter, så vi tar det nå og se forskjellen på det å løse en ulikhet kontra en likhet. Og her er symbolene større enn og mindre enn. Og her har vi et par eksempel på det helt nederst. Så har jeg vel vist dere en huskeregel som jeg har da, og som dere gjerne kan bruke og gjerne kan kopiere. Og her er i hvert fall min huskeregel når det er større enn og mindre enn. En 11 ulikheter. Hvor mange ganger dere har gjort mye ulikheter fra videregående og kan dette fra før? Ja, dere har hørt om det i hvert fall. Hørt om det? Ja. Greit. Da tar jeg at 3 og 5. Skal vi sette inn rett ulikhet der nå. Min regel er at jeg gjør sånn det her, at det her er som et gap, at det her er ulikheten som et gap, og
den som vi gaper mot, den er størst den som står her, den vi gaper mot. Så den som er på den siden av ulikheten, som vi gaper mot, nesten som en sånn stort gap, den, den husker regel bare at den er størst, og så minst på den siden. Og hvis vi bruker den regelen da, der nå, så blir det sånn. Så gapet er mot den som er størst. Det er i hvert fall min huskeregel. Den kan dere få lov å bruke hvis dere vil. Så gapet er mot den. Men legg merke til en ting da. Hvis vi tar minus 3 og minus 5, hvem er det som er størst her? For hvis vi nå ser en tallinje på dette, for det kan være litt forvirrende av og til, og da tror de, ja, nå skal jeg prøve å spare litt tavleplass da. Hvis der er 0, og der er 5, og der er minus 5, så ser vi på en, ja, det var ikke så bra da. Der er minus 3. Så ser vi at minus 3, det er der, og minus 5 er sånn. Og da ser vi hvem som er størst, det er jo den som er lengst til høyre. Og derfor så må det bli sånn, gapet mot minus 3. Så her blir det sånn faktisk. Enig? Men ok, la oss se nå om de operasjonene vi lærte om i vanlige ligninger, også gjelder her. For hvis du har favorittligningene igjen da, 7 lik 7, og så tar jeg og ganger den ene siden med minus 1, og hvis de gjør det, hva må jeg gjøre på andre siden da? Det samme. Som gir at minus 7 er lik minus 7, og det er fortsatt riktig. Det er fortsatt rett. Så her er jeg ganger med minus 1, på begge sider, og det er lov. Og det gjør at ligningen fortsatt er rett. Denne ligningen fortsatt er rett. La oss se på den der da, og prøve å gange den der med minus 1 på begge sider. Hva får du da? Da får du minus 3, og der får du minus 5. Og så hvis vi bare skal bruke ulikhetstegnet, så blir det... Ja, vi har nå gjort en lovlig operasjon, har vi ikke, ja? Det er noe lov med ligninger. Det er helt rett, men jeg tror ikke dere andre hørte det, så vi skal si det høyt. På tross av det faktum at du har lov ganger med minus 1 i en ligningssammenheng, så gir det fortsatt et riktig ting. Det er fortsatt lov. Det er lov her, men det er ikke lov i ulikhetssammenheng. Det vil si, du kan gjøre det, men nå må du betale en pris. Og hva er den prisen? Du må snu ulikhetstegnet. Så dersom du ganger med minus 1, altså hvis vi gjør sånn da, minus 1 ganger 3, og så pam, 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 minus 1 ganger 5. Så det å gange på begge sider av ulikhetstegnet med et negativt tall, det har en pris, og den prisen er at vi må snu ulikhetstegnet. Altså at gapet kommer andre veien. Og da ser vi at dette her er jo minus 3 større enn minus 5, og det er jo det vi hadde her nå. Og det skjønner vi om vi bare ser på en sånn tallinje som dette. Tallinje. Her ser vi det. Så det er en markant forskjell mellom likheter og ulikheter, at når vi har ganger med noe negativt, så må vi være opps, da har det en pris, da må vi gjøre noe. Og det vi må gjøre er å bytte ulikhet. Gapet går andre veien.
Slik at, men de vanlige operasjonene, det å legge til et tall, eller trekke fra et tall, det lov. Men det ganginga som problemet. Legg merke til en ting, det ganginga som gjør det. Så vi må skille mellom pluss og minus og gange. Når vi kansellerer, hvis vi skal kansellere et ledd i brøkksammenheng, hvis vi har altså noe gange noe, sånn, og så dette noe er det samme da. Hva som gjør at vi kan foreta en kansellering her? Hva er grunnen til det? Fordi at det står et gangeteng der, ja. Da kan vi stryke den mot den. Men hvis de har det her da, noe pluss bam, bam, delt på dette samme noe. Oi, sånn. Kan de da stryke disse to her? Nei. Det går ikke det. For dette står pluss. Og her ser vi det når vi ganger med negative tall, det danner være opps. Men det å plusse på, for eksempel sånn som her, et positivt tall, det lov, for 5 er større enn 3, det jo alle enige om. Og 7 er fortsatt større enn 5. Slik at det fortsatt lov å legge til tall, eller trekke fra tall på begge sider. Så det å plusse og minus på begge sider går greit. Og det å gange med et positivt tall, eller dele med et positivt tall, er også lov. Men det å gange med et negativt tall, det har en pris. Så det her må vi prøve å formulere på en måte. Hvis vi går på side 54, kan vi slå opp der alle sammen på side 54. Side 54. For ulikheter har vi følgende regler. Multiplisere med noe negativt, så må vi snu tegnet, eller dividere med negativt. Så hvis vi multipliserer eller dividerer med noe negativt, da må vi snu ulikhetstegnet. Skal vi ta et eksempel på dette der? La oss ta det helt nederst på side 54, så tar vi det eksplisitt, for dette her ble veldig mye teori. Og da skal vi se at de vanlige reglene gjelder, bortsett fra den ene regelen, som vi må være veldig oppmerksom på. Og da skal, og dette er egentlig faktisk repetisjon da, fra i går. Skal vi se om det står her. Fordi at de operasjonene der, de gjør jo veldig ofte. 4, x minus 2, pluss 3 ganger x pluss 4, større enn 5x minus x minus 1. Dette er det vi skal gjøre. Og det å løse ligningen her, eller løse ulikheten, hva det betyr? Oppgaven er løs ulikheten. Hva betyr det? Finne x, ja. Så det er nesten så jeg vil skrive det her og kladde litt på siden her. Løs ulikhet, det vil si fin x. Så løse ulikheten betyr å finne x-en. Med andre ord, x alene. Vi ønsker å få x alene. Det er det det betyr å løse ulikheten. Finn x og x alene. Det er oppgaven. Så legg merke til en ting, den uskyldige oppgaveteksten, den kan kanskje ofte være djup, i den forstand at i den tredje gradsligningen vi så på helt innledningsvis i timen, der står det å finne nullpunktene til funksjonen,
finne nullpunktene til funksjonen. Hvis vi bare har laget en økonomioppgave av dette her, så kunne det ha vært når går denne bedriften I overskudd, og når går denne, eller oppgaven var finne ut når f av x var positiv, og når f av x var negativ, sånn var det. Right? Og det det samme som å si, finn ut når bedriften går I underskudd, og når bedriften går I overskudd. Så de unnskyldige oppgavetekstene, de kan skjule mye god økonomi, eller mye god logistikk. Og her, å løse ligningen her betyr å finne x, og da får vi x alene. Og da prøver vi å få alle x'ene på en av siden, for eksempel på venstre siden. Så da tar vi opp den her, minus 4 ganger x blir minus 4x. Minus og minus gir pluss, så 4 ganger 2 8. 3 ganger x blir 3x. 3 ganger 4 12. Pluss og pluss da. Større, nå har jeg ikke gjort noe lurer igjen da. 5x, den jo bra. Og der blir det minus x. Her står det en usynlig pluss. Minus og minus gir pluss 1. Ok. Da vil jeg ha den på andre siden. Og den på den siden. Og den på den siden. Så da har jeg minus 4x. Og så har jeg den 3x. Den der. Og så skal disse to over. Da blir det minus 5x. Pluss x når den kommer over. Og det tallet der, det på den siden. Og så tar vi en karen der over, blir minus 8. Og den over, minus 12. Stemmer da? Ok, hva dette her blir da? Det blir minus 4 pluss 3 minus 1, og den går bort, så det blir minus 5. X større enn minus 7 der, minus 12 minus 19, ikke det? Stemmer det? Hva skal vi gjøre nå da? Dele, ja. Men vi kan ikke bare skrive minus 5 der. For hvis vi skriver minus 5, hvis vi skriver minus 5 sånn og minus 5, Da må vi gjøre sånn. Right? Og hvorfor ganger jeg med minus 5 da? For å få x alene, ja. Men går det an å kansellere da, for det står noen minus der. Det ganging, ja. For vi kunne ha sagt en parentes sånn, hvis vi vil. Hvis du I tvil når det gjelder parenteser, just do it. Og da får vi at x mindre enn, ja, jeg tror ikke 19 femdeler kan deles opp I noe. Jeg tar rett. Det kompendiet sier. Så vil jeg løse en ligning til. Da vil jeg løse en ligning til og gå rett på 56, kan vi slå opp der. For det er så mye teori at vi må bare løse noen eksempel, for da skjønner dere det. Og jeg vil løse noen ligninger. To eksempel. Side 56. Jeg vil løse 2x minus 5. Delt på x minus 1 større enn 1. Ja. Ok, og så tror jeg at jeg har lyst til å gjøre det her. Skrive en liten analogi på siden.
Så før vi går I gang med den der, så vil jeg skrive 2x minus 5 delt på x minus 1 lik 1. Skal vi ta og løse ligningen først? Bare se hva det blir. Det ikke gjort I, på side 56. Slik at det plass til det. Ja, hvis vi, jeg tror det blir så kort da, at vi får det kanskje til her nede, helt nederst på side 56. Jeg tror det skal gå, eller helt øverst på side 56. En av plassene. Jeg tror det skal gå. Hva skal vi gjøre nå for å løse denne? Og så, det her en brøk. Og som vi sa til noen av dere I går, brøk ikke så kult. Så det prøver vi å kvitte oss med. Så hvis vi vil ha den karen der, ikke nede I kjelleren, hva gjør vi da? Hva må vi gange med? Ja, da ganger vi med x minus 1. Og hvis vi ganger på x minus 1 på ene siden, så må vi gjøre det også på andre siden. Så da ganger vi med x minus 1 der. Ganging, helt avgjørende. Gange x minus 1. Og hvorfor var det bra? Må jeg ha en parentes her, eller? Må jeg ha en parentes her? Ja eller nei? Opp med han. Ja, de som spør. Ja, jeg må ha en, må ha en parentes her. Opp med han. Ok. Hvem som mener at vi egentlig ikke trenger parentes her, at det greit som det opp med han. Ja, det det som rett. Men dere I tvil? Just do it. Det heller ikke feil. Så nå det noe gange noe, del på noe om du vil. Og da det ganging her, kan den strykes. Og vi står igjen med det her. 2x minus 5 lik. Ja, og 1 gangen her, det jo fryktelig enkelt. Det jo bare x minus 1. Hva gjør vi nå? Flytter den over. Og den over dit. Da får vi 2x minus x lik. Og så minus 1. Og så blir den pluss 5 på den siden. Da blir den foligrett. For da det bare x lik 4. X lik 4. Skal vi ta høyre-venstre-testen for å se om det stemmer? Kan dere gjøre det for dere selv? Ta høyre-venstre-testen. Ta altså opprinnelig ligning var, eller opprinnelig ligning var, ja, 2x minus 5 delt på hva det var, x minus 1 lik 1. Var det rett? Ta høyre-venstre-testen. Høyre siden kan starte med det enkle da. Det jo 1. HS VS. Så starter vi med høyre, for den jo rett fram. Den jo bare 1. Og venstre da? Det 2 gange 4 minus 5 delt på 4 minus 1. Da må vi ta. 2 gange 4 8 minus 5. Og 4 minus 1 3. 8 minus 5 3. Kan vi skrive hjertet for dem som ønsker det? Men dette en bra test altså. Nå vi brennsikre på å ta her, jeg rett. X lik 4. Ok. Men da løser vi samme ligninger, bare at vi bytter ut ligninger med en ulikhet, slik at det blir en ulikhet vi skal løse I stedet for en ligning.
Hva gjør vi da? Ganger vi da med x minus 1? Skal vi gjøre det? Ganger på begge sider? Ganger med x minus 1 der og x minus 1 der, og så stryker vi den. Akkurat sånn som dette. Skal vi gjøre det? Men x minus d nå, er det positivt eller negativt? Dette har vi imidlertid lov til. Vi har lov å flytte eneren på andre siden. Det eneste vi ikke har lov til i ulikhetssammenheng, det er å gange med et negativt tall, eller ting vi ikke vet er negativt eller positivt. For da vet vi jo ikke om vi skal snu uliktegnet eller ikke. For før vi løser ligningen, så vet vi ikke om x'en er positiv eller negativ. X er ukjent når vi starter. Og vi vet ikke om dette dyret her er positivt eller negativt. Så det å gange med den her, så vet vi ikke om vi skal snu uliktegnet eller ikke. Så med andre ord, i tillegg til at det ikke er lov å, eller i tillegg til at hvis vi ganger med minus 1, så må vi snu uliktegnet, så kan vi ikke gange med x'a i ulikhetssammenheng på begge sider av ligningen. For å gange med ukjente x'er, så vet vi ikke om ting er positivt eller negativt. Så det er en kjempeforskjell på ligninger og ulikheter når vi skal løse dem. Selv om egentlig, ja, nå visker jeg dessverre vekk da, for jeg tenkte tavleplassen. Selv om det var i samme utgangspunktet, så er det der helt avgjørende. Men ok, da tar vi og flytter over den der, for det er en lovlig operasjon. Det er lov, og da må vi fortsatt flytte, blir den her en pluss over til en minus, så det er fortsatt x minus 5 delt på x minus 1, minus 1 er større enn 0.
Dette lov. Dette fortsatt en lovlig operasjon. Og nå vil jeg sette det på fellesnevner, for nå ønsker jeg å få det på form noe, del på noe, og så vil jeg diskutere, sette opp et fortegnsskjema, for å se når det ene positivt og det andre negativt. For hvis vi har her, hvis vi får det på formen, noe, del på noe annet, skal jeg si, større enn null, så hvis den positiv og den positiv, hva kan vi si da? Da også det her oppfylt. For da det her noe som større enn null. Men hvis den ene negativ og den andre positiv, hva kan vi si om brøkken da? Er det positivt eller negativt? Da det negativt. Og hvis det her negativt, altså hvis vi tegner opp en tallinje da, sånn, der, og så har vi 5 der, og så minus 5 der. Og så vi skal finne ut da, når vi er her, skal være her. Vi skal finne ut da når vi er her, når vi er på en positiv. Og hvis den der er noe positivt eller på negativt, så blir jo totalen negativ. For eksempel, vi kan være her nede, og da er den ikke oppfylt. Hvis begge er negative da, hvis noe og noe prim er negativt, så får du noe negativt ned på negativt. Hva er det? For eksempel, minus 4 delt på minus 2, hva er det? Nei, det er ikke minus 2. Det er pluss 2. Så da er vi her. Da er vi på rett side. Så hvis vi har pluss og pluss, så er det ok. Men hvis vi har mix, så er det ikke ok. Derfor så ønsker vi å skrive den brøkken der på noe delt på noe prim. Eller sagt på en annen måte, noe delt på noe annet. Og så foreta den diskusjonen som vi har nå gjort. Så det er en helt annen måte å løse ulikheter på enn likheter. Helt annen business. Så det vi må gjøre da, vi må tvinge ulikheten vår inn på den formen her, og så foreta en diskusjon ved hjelp av fortegnsskjema. La oss gjøre det. Og igjen, la oss bruke det faktum at 1, det er det samme som x minus 1, x minus 1. Enig? Hvorfor skriver ikke jeg at 1 er lik 7 delt på 7 da? Er den tingen der? X minus 1, x minus 1. Ja, hvorfor er det å ta så bra? Fellesnevner, ja. Det er sant. Så skal jeg slå opp for dere, og dere trenger ikke å gjøre det. Men er det noen som husker den regelen her? På side 29. Som sier det at dersom så to karene her i kjelleren, hvis kjelleren er lik, så kan vi bare legge sammen toppetasjen. Og da satte vi bare en stor brøkstrek, x minus 1, større enn 0. Så det å skrive det her på fellesnevner, det er jo nettopp å skrive det på den formen. Det å skrive på fellesnevner er jo nettopp å skrive på den formen, slik at vi kan ta den der pluss-minus-diskusjonen som vi hadde i sted. Ok. Bjørnar, nede i kjelleren, er den samme. Bjørnar er den samme. Og dere kan bare legge sammen så dyret her. 2x minus 5 minus x minus 1.
Ja, det hadde jeg. Er det noen som hørte hva hun sa? Jeg tror ikke. Hva er det som... Jeg har gjort en kjempefeil her. Ja. Ja, jeg har fått en minus en i stedet for en pluss en, men jeg hadde ønsket at du hadde formulert det på en annen måte. Det er rett, det vil si. For det står minus foran der, da må vi ha parentes. In this case, Henry, you have no choice. Her har du ikke noe valg hva parentes angår. Her må du ha en parentes, for det står en minus der, og det er hele det dyret der som skal trekkes ifra. Når minusen står foran brøkstreken sånn, så er det hele det dyret der som skal trekkes fra. Og derfor så har du intet valg i dette tilfellet. Og da kan vi prøve. Ja, kjelleren blir jo uforandret, så det er jo foliegreit. Og da får vi 2x minus 5 minus x pluss 1 er større enn 0, skal være positivt. Og 2x minus x, det er jo x. Og 5 minus 5 pluss 1 er minus 4 x minus 1. Kjøper dere den? Nå har vi skrevet den der på formen noe delt på noe annet. Og da er vi i posisjon til å kunne foreta den der pluss-minus-diskusjonen som vi sa i sted. Det foreslår jeg at vi gjør i neste time.